en podcast fra NRK. Aurora er artist, låtskriver og produsent. Hun fikk sitt gjennombrudd på festivalen Bylarm i 2014 og har siden gitt ut 4 album, 1 bok, mottatt 4 spellemannspriser og vært nominert til en Oscar. Låtene hennes har flere milliarder avspillinger på Spotify, og hun har millioner av fans over hele verden. Dette er Drivkraft med Vegard Larsen i NRK P2. Aurora Aksnes, velkommen til Drivkraft. Hallo, Vegard Larsen. Hvordan har du det? Jeg har det veldig bra, og du? Takk, som spør. Jeg har det fint. Så nydelig. Jeg har deg på besøk. Før vi gikk inn her så drev du å tøye. Hvorfor det? Og ganske sånn avansert tøying, ja. Nesten spagaten. Ja, nesten spagat. Det er viktig. Det er en god start på dagen. Ja. Jeg tror det er viktig å forberede kroppen sin litt på når man skal sitte stille i en time. Ja. Jeg er ikke alltid så veldig flink til å sitte stille. Så hvis jeg får lov til å gi ut litt energi og strekke litt på kroppen, så blir han flinkere. Hvordan møter du en ny dag? Hvordan er en vanlig dag for deg? Oi, det er veldig uforutsigbart. Kommer jeg fra London i går, for eksempel? Mm-hmm. Ja, i går løp jeg hele dagen til gaten for å nå flyene mine. Vi gikk glipp av det første flyet, faktisk, så vi ble på flyplassen ganske lenge. Men det er jo på en måte litt spennende. Det er litt gøy å miste flyet sitt av og til. Hvorfor det? Jeg liker ganske godt når noe uventet skjer. Jeg tror det er fordi at jeg har et veldig nøye planlagt liv ofte. Jeg vet jo hva jeg skal i 2025, hvor jeg skal. Så jeg ser jo i min kalender, og så vet jeg hva som skal skje ganske langt frem i tid. Altså alle helger, sommerferier, turnéen er lagt opp i 2025 allerede? Mm. Ja. Så jeg vet. Det er veldig rart å vite så mye. Men det er også veldig gøy. Og da liker jeg veldig godt når noe går til helvete av og til. Hva bruker du den tiden til, da? Å reagere. Hva er det? På det som skjer. Ja. Det også er veldig, veldig forskjellig hver gang. I går så reagerte vi med å le veldig mye. Og så sang vi veldig mye. På flyplassen? Ja. Ja, vi eier ikke skam. Nei. På gate. Helt forferdelige. På gate 23 på Heathrow, liksom. Så. Ja. Nei, vi lo veldig mye, og det er veldig deilig. Det er en veldig fin måte å bli kjent med de du reiser med, og bli kjent med vennene dine. Når man ser hvordan vi alle, hvem vi blir, når ting blir vanskelig. Mm. Hvem blir du da? Veldig sånn, dette går fint. Kom igjen nå. Ja. Men så lærte jeg i går, en gang til, på ny nesten, at jeg har gaven, jeg har fullt av sånne mennesker nå rundt meg på tur. Og det er en gave. Fullt av sånne, og dette her går fint, mennesker. Hvor mange reiser du med? Det varierer. Ja. Jeg tror rundt nå, ikke så mange, 12? Det er mange. Kanskje. Ja, det er kanskje det. Hvordan er det å være arbeidsgiver som 27-åring for et mannskap på 12? Og... Det er flott. Ja. Jeg liker veldig godt å være... Å ta vare på folk. Jeg liker veldig godt å være sjef. Og jeg liker veldig godt å være en veldig god sjef. Hva er en veldig god sjef? Det er en som ser veldig verdien til alle de som er med. Og som hører veldig etter. Som vet når du har rett, og så vet du når du har feil. Og alltid gi små... Jeg tror det blir veldig god sånn arbeidsmoral når man føler seg sett. Og når det er masse sånne små gaver og overraskelser på hele veien, hele reisen, som er gøy. Jeg liker å ta med alle på små ferier og små steder, der vi kan bare være sammen. Og så overraske de med det på et vis? Hva for eksempel? Sånn som i fjor så tok jeg med alle mine folk, pluss partnerne deres, til Rosendal. Og så bodde vi der i noen dager og bare spiste god mat og lekte i gresset og badet i havet. Og mange av de har jo ikke vært i
i Norge på den måten før, og bare landet på den måten som man nesten bare kan lande i seg selv her. Det er jo ekstremt spirituelt land, synes jeg. Og det var magisk. Man merker hvor nydelig det er å reise sammen etterpå når man har vært gjennom sånne nydelige ting sammen. Mm. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det er veldig gøy å ha muligheten til å ha det gøy med sånne ting. Mm. Jeg synes det er veldig, det gir meg veldig mye i livet. Hvor mye av et år er turné? Over 2/3. I 2016 hadde jeg over 300 reisedager. Huh. I året, det året. Men da døde jeg nesten. Altså, du ble utslitt av det. Ja, så enda gå på sykehus. Hæ, gjorde du det? Ja, de stjal blindtarmen min i Portland, i USA på et turné. Stjal blindtarmen? Ja, ingen advarsel. Ingen, du spurte ikke? Nei. Og så fikk jeg masse sånn bedøvelse for å forsvinne i drømmeland, mens de stjal blindtarmen min. Og det siste jeg sa var sånn, please, hør på musikken min mens dere opererer meg. Jeg ville de skulle være på en måte inni meg, og så skulle jeg være inni de. Skjønner du? Med min sang, så ble det sånn veldig meta. Ja. Men det ble veldig viktig for meg i den min veldig bedøvede anestesi, er det det heter? Mm. Tilstand. Så var det det siste jeg måtte si før jeg på sånt. Så det var veldig viktig for meg. Jeg fikk heller ikke lov til å ta med blindtarmen min. Og derfor sier jeg stjal, for jeg spurte om å få den med hjem, men de tok den. De ville ikke gi den tilbake. Hva skulle du gjort med den da? Det er jo min. Ja. Jeg kom jo inn i landet med den. Jeg har lyst til å dra ut av landet med den. Komplett. Vet du om de hørte på musikken? Ja, de gjorde det. De gjorde det? Mm. Vet du hva? De hørte på Runaway. Er det sant? Mm. Nei. Er ikke det koselig? Er det sant? Eller sier du det nå bare fordi du ser at jeg kan velge den sangen blant alle låtene dine? Nei, og Runaway har jo bursdag også. Ja, ni år. Ni år. Feirer du låtene dine hvert år? Sånn? Nei, det blir litt... Hvis jeg skal begynne å feire låtene, da må jeg jo feire alle. Mm-hmm. Og det blir litt mye. Nå har jeg så masse album ute at jeg orker ikke. Så du har en favoritt? Siden den får oppmerksomhet stadig vekk? Runaway? Ja. Han blir jo verdens favoritt. Ja. Det er ikke min favoritt. Men det er fordi jeg er for sånn... Jeg er en stor elsker av underdogen. Hvordan er det å forholde seg til at sånn cirka 900 millioner mennesker har hørt den sangen på strømmetjenesten Spotify? Er det sant? Det er et absurd tall. Er det sant? Jeg tror det. Er det ikke det? 887 millioner eller noe sånt? Det er helt sinnssykt. Nei, jeg skjønner ikke... Avspillinger da, det kan hende at det er en som har hørt så mange ganger. Er det du, Vegard? Ja. eller kanskje det er du som sitter der hjemme? Nei, det er et veldig stort tall. Tall som det er ikke så viktig for meg. Det blir for rart å henge seg opp i. Men jeg så at du skrev, altså du lagde et innlegg på Instagramen din om at den har snart 9-årsbursdag, og da skulle det skje noe spesielt. Ja, det er ikke jeg som har postet. Det våknet jeg også opp til. Men jeg har nok godkjent det en eller annen gang. Men jeg er veldig sånn, ja. Så det er noen som har gjort det. Ja. Men jeg har nok, jeg vet hva som er overraskelsen. Ja, du får ikke si det. Det kan jeg ikke si, da kommer de og dreper meg, Vegard. Men er ikke du sjefen? Jo, men det er alltid We all serve somebody. Og jeg, mine sjefer er morderne som kommer og dreper. Ja. Men skal vi spille litt av den? Det er på en måte... Vi kan spille bittelitt, det er jo litt koselig. Det er jo et slags gjennombrudd. Jeg var 16 år når jeg spilte den inn. Ja. Eller 15-30. Ja, og skrev den selv? Ja, når jeg var 11. Ja. Som er veldig rart. Det føles veldig utenfor kroppen. Hvor satt du da du skrev den? I stuen. I mine foreldre sitt hjem. Hvordan så det ut? Det er et trehus. Med veldig store vinduer. Og pianoet i hjørnet i stuen. Så på venstre siden av meg så er det fra tak til gulv vindu, på en måte. Og så ser du ut bare på havet.
på Lysefjorden. På Lysøyen, faktisk. Du kan se akkurat hatten til slottet til Ole Bull. Eller kremtoppen, som det ser ut som. Litt som pikekyss. Så der, det ser jeg på, og det så jeg på når jeg skrev låten. Husker du hva du tenkte på? Ja, jeg tenkte på at hvor hjemme det går an å føle seg i et sted. Hvor mye jeg følte at jeg pustet i lag med havet der ute og gress og trærne. At jeg følte meg så til stede og så en del av det landskapet jeg så. Men også veldig ikke hjemme. Og det å lengte hjem imens du er hjemme, på en måte. Hvorfor slo den tanken der, tror du? Og så hadde det vært, var det en skoledag i dette her, eller var det? Jeg hadde vel vært på skolen, som jeg fant veldig sånn, jeg synes skole var, det var gøy å lære ting, men det var veldig kjedelig å være på skolen. Hva var det som hadde skjedd da? Det var et eller annet jeg hadde på tanken i alle fall. Jeg vet, min, jeg skrev det vel rett rundt børst, på våren, tidlig vår. Da hadde min gudfar, som hadde gått bort 2 år før det, hadde bursdag rundt da. Jeg tror jeg tenkte på tap og liv og død og hjem og så, jeg vet ikke. Men det var en veldig sånn, jeg var i en veldig komplisert tilstand der jeg satt og så på havet. Og de mener at det begynner med sangen med det. Ja, du fikk en smakebit av Auroras Runaway her i Drivkraft på NRK P2, en låt vi spiller en smakebit av i dag, fordi at artisten Aurora er dagens gjest. Hallo, ja. Hei, hei. Du er den 11-åringen som skrev den sangen. Ja, du hører jo at hun savner noen. Noen, det? Eller noe. Ja. Jo, hvordan har du det i dag? Akkurat i dag? Ja. Akkurat nå har jeg det helt fantastisk. Jeg tenkte på det når jeg åpnet øynene i sengene mine i dag tidlig. Da tenkte jeg på så nydelig livet er akkurat nå. Og så tenkte jeg på at jeg kunne ønske når man ikke hadde det bra, at man kunne fortelle seg selv at plutselig en dag så snur det. Så har du det plutselig kjempebra. At ikke man vet det når man har det dårlig. Mm. Men det er veldig sånn. Ja, i dag har jeg det veldig bra. Og du? Hvorfor det, tror du? Hvorfor det? Ja. Ja, fordi jeg har mye drivkraft. Det er veldig mye som driver meg. Og når jeg er i sige, holdt jeg på å si. Mm. Eller jeg sa jo det, som jeg sa. da kan jeg nesten leve på vann og drivkraft, på en måte. Hva er det som trigger drivkraften nå? Det er jo kunst, musikk og kjærlighet, som jeg kan gå på veldig lenge. Jeg får helt sånn, jeg kan ikke forklare det, jeg trenger så vidt å sove. Og vi prater mye om det i bandet, for vi reiser jo alle. Veldig hektiske, og vi reiser et nytt sted hver dag, og det blir litt søvn og mye flyving. Og når folk hviler, så er jo jeg og gjør intervjuer og snakker og møter fans. Du hviler ikke. Så jeg hviler aldri. Men jeg har mest energi likevel ofte på slutten av dagen. Hva gir den energien da? Jeg tror det er å drive med noe som føles hellig for meg. Og om eller nei, og bare mene noe om noe. Og at det jeg mener jeg veldig sterkt. Mm. Og så tror jeg at det jeg har å si er godt. Og så tror jeg at det jeg gjør er viktig. Og da er det veldig, veldig lett å bli veldig giret. Men den 11-åringen, var den målbevisst? Hadde den målsetninger, eller? Nei. Nei. Jeg har på en måte ikke det heller nå. Jeg har vært så drevet av mål. Men hva var drivkraften da? Når jeg var 11 år. Hva skrev den sangen, du? Når jeg begynte å skrive, når jeg var 9-6. Da
husker jeg bare at jeg fikk enormt sånn kick av å lage noe som var vakkert og melodisk, men der jeg kunne si en sannhet og få det til å rime. Tenkte sånn, tenk at du kan skrive et dikt, og så kan du også si noe, sette ord på noe, som er vanskelig å sette ord på, men så får du det til. Og så er det også gjort på en måte som gjør at folk tar det inn i hjertet først, og ikke via hjernefilteret. For når vi snakker med hverandre, så går ting ofte til hodet først, så bearbeider vi det vi hører, og så bestemmer vi oss om vi skal få lov til å reagere på det, eller svare på det, eller late som vi ikke. Altså, vi analyserer ting veldig. Mm. Og musikk og kunst, det jeg liker veldig godt med det, er at vi bare, det går rett til hjertet. Og det er et språk vi trenger veldig mye av. Det var første gang du opplevde et kunstuttrykk som ga deg den følelsen. Det var første gangen jeg skrev et dikt. Da var jeg sånn 6 år, for jeg hadde begynt på skolen da. Men da, jeg husker når jeg skrev et dikt. Hvorfor sa du «ah»? Å nei, skole. For jeg er så glad jeg ikke går på skole. Sluttet når jeg var 16. Hvorfor det? Fordi at det var rammer? Ja. Ja. Jeg måtte ofte spørre læreren om jeg kunne få lov til å få en pause fra timen til å løpe en runde rundt skolen. Og så kom jeg inn i timen igjen. Jeg fikk sånn der, jeg sa at jeg hadde vondt i beina. Jeg må bare løpe en runde rundt skolen, og så skal jeg sette meg. Jeg klarte ikke å følge med, vet du, det var jo helt umulig. Men, hva snakket jeg om? Drivkraft? Nei. Du snakket om et dikt. Dikt, ja. Første dikt jeg skrev. Første gangen jeg noen gang satt ord på et papir. Ja. Hva skrev du da? Det var vel om, hva var det, noe veldig sånn enkelt. En gaven i å ha, jeg hadde en katt som følte meg til bussen hver dag. Og så ventet hun med busstoppen jeg kom hjem fra skolen. Hun var min beste venn. Hun var dritfeit. Det var min feil. Matet hun så mye mat. Men hun var der kjempe mye, og vi gikk hjem i lag fra bussen. Det tok sånn 10 minutter å gå, men vi brukte kanskje en time hver gang, for vi gikk til skogen, og hun forsvant litt, og så møttes vi igjen. Det var veldig gøy å være med katten min. Jeg tror det var en sang om hun, eller et dikt om hun. Ja, hun forstod jo ikke det, selvfølgelig. Det piano, hvem var det sitt? Jeg tror mine foreldre kjøpte det til min søster. Hvor mange er dere? 3. Min heldige treenighet. Men du tok over? Ja. Men jeg vet at min store søster, hun eldste, hun er 10 år eldre enn meg. Og hun har musikk inni seg. Det ser jeg. Hun har ikke funnet rom eller sted eller tid til å få det ut. Hvordan ser man det? Og man ser det. Man ser det i øynene til folk. Hva betyr det å ha musikk inni seg, tenker du? Å ha noe usagt. Når en kunstnersjel har noe usagt, så vet man at det fortjener å bli sagt i form av kunst. Hvordan har det endret seg, med årene? At du ønsker å si mer ting med musikken din? Ja. Ja. Jeg begynte å skrive når jeg var ganske liten, og min verden var ganske liten. Og da så jeg veldig på de rundt meg, og prøvde å forstå hva de gikk gjennom. For jeg synes sånn normene i hvordan man skal uttrykke følelser og være som menneske, var veldig vanskelig å forstå. Hvordan da? Bare rammene jeg følte alle skjønte de skulle holde seg innenfor. Du er ikke noe glad i å klemme? Nei. Jeg er ikke glad i å klemme. Jeg husker jeg måtte ha en sånn alvorsprat med min mor. Sånn, og familien bare, jeg liker ikke å klemme. Jeg har lyst til at vi skal slutte med det. Men de får klemme meg hvis jeg gråter. Eller hvis de gråter, så kan vi klemme. Hvorfor er det rart å klemme? Fordi du kan kjenne tristheten til folk gjennom klemmen. Hvis det er en god klem, da?
Det blir bare veldig intenst. Ja. Jeg er ikke en klemmer. Og så er jeg lav, så jeg forsvinner alltid inn i puppene til folk. Det er så vidt. Det kan være fint det også, men det er ikke alltid man er i humør. Men ja, nei, klemming. Rammer. Men sånn, var det sånne type... Ja, på en måte. Ja. Jeg bare følte at folk forsto reglene. Og så skjønte ikke jeg reglene. Og så ble det påpekt at jeg ikke... Det vet ikke, det er bare veldig rart som barn når man forstår for første gang at man ikke forstår noe som andre bare forstår. Mm. Sånn, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det var... Er det, sånn, er det andre regler du synes er merkelige? Ja, jeg vet ikke. Folk, bare sånn, sånn man skal ha små prating man ikke skal si, ironi, sarkasme, humor... Alle sosiale ting. Som bare folk gjør. Så jeg skjønner ikke hvor alle lærer det. Jeg har blitt veldig flink nå. Ja. Jeg har jo møtt kjempe dritmange folk siden jeg var 16. Mm. Og vært i rampelyset. Mm. Denne lille rampende grisen. Jeg har vært i rampelyset veldig mye. Og da lærer man jo veldig mye om ting, under veldig sånne ekstreme forhold. Mm. Så jeg har blitt veldig flink, synes jeg selv. Tenker du på det når du møter andre? Altså at du... Ikke lenger noe, nei. Nei. Jeg tenkte på det i starten. Mm. Sånn som da vi møttes nede her nå, for det er første gang vi møttes. Mm. Vi hadde jo en fin prat på vei opp hit, om en lampe vi så, og... Ja. Og du hadde møtt noen i går som heter samme som meg, og... Ja, også den gåsen. Og en gås vi traff. Jeg lo jo veldig mye av det. Ja, en statue, da. Ja. Ja, ja nei... Ja, sånne ting lærer man. Men ofte hvis jeg observerer andre har small talk, så, sånn som forleden dag, så sa jeg inn i bandet til en annen sånn, ja, hvordan går det med kjæresten din? Eller de hjemme? Mm. Tenkte jeg, ah, det kan man spørre om. For det hadde jeg aldri kommet på, på en måte. Mm. Hvordan har du det i forhold til musikk da? Når du skaper noe? Det er lett. Ja. I musikk så forstår jeg alt. Og det er kanskje det som er så deilig. Mm. Og musikk også åpner folk rundt meg på en måte som gjør at jeg føler vi forstår hverandre enda mer. Mm. Sånn som det musikk har gjort med mitt syn på menneskeheten. Jeg har aldri følt meg så en del av verden og så i kontakt med verden enn det jeg har gjort etter musikk. Jeg begynte å koble meg i lag med alle disse fremmede menneskene. Å være i disse rommene der jeg står på scenen, og det de utstråler. Og når vi møtes etterpå, og mitt første møte med mennesker blir veldig åpent, og veldig ærlig. Det er ingen sånne... Det er bare alt ute med en gang. Det føles veldig trygt for meg. Mm. Når du har såpass mange reisedøgn i året for å stå på en scene... Hvordan føles det på scenen? Altså, for sånn som meg som aldri vil stå foran et folkehav og synge, hvordan er den følelsen? Det var veldig drit i begynnelsen. Ja. Husker jeg, synes det var helt forferdelig. Ja, det tok nesten... Selvvalgt da? Ja, nei, ja, det blir, ja, det er rart. Det tok nesten 100 konserter. Nei. Før jeg begynte å like det. Da har jeg holdt på å spy før og var kvalm og synes det var helt forferdelig. Ha. Jeg var jo veldig sånn angstete. Jeg husker... Hvis du ser videoer av meg når jeg opptrener i Byland for eksempel, der står jeg på en måte og rister, eller mitt kroppsspråk knyter seg. Forteller jo veldig at jeg står jo og rister og på hodet og som om jeg sier sånn, nei, ikke sant? Ikke se på meg. Du kan se at jeg er på en måte veldig forknytt. Ja. Men at jeg også prøver det, jeg prøver å få ut alt jeg føler, som er veldig mye. Så det er veldig sånn, jeg står jo der og baler på. Du kan se det på en måte veldig godt hvis du tenker over det. Ja, hva skjedde etter 100 konserter da? Frekvensen roet seg litt ned. Hva vil jeg si? Jeg husker at jeg danser. Jeg har jo danset i 10 år. Mm. Så kom jeg på det. Og så begynte jeg bare å... Hva danset du? Ballett? Ballett. Det er derfor jeg går på gaten hver morgen. Mm. Nei, men hvordan gjaldt det?
For ballett, da er ikke man seg selv. Da er man bare et sånn verktøy som et eller annet strømmer gjennom. Og så kom jeg på at jeg er jo fortsatt bare et verktøy som musikk går gjennom. Jeg tenkte på meg selv mer som et rør, der liksom sangen kommer inn i toppen og så ut munnen, som en vask. Og at jeg står jo på scenen, men så står jeg ikke egentlig på scenen, for folk ser jo på meg, men de ser av seg selv. Og det folk tenker på gjennom konserten er jo hva de gjorde når de hørte den sangen, og hva de gikk gjennom, og hva disse sangene betyr for de. Og når jeg lærte at det handler veldig lite om meg egentlig, selv om jeg står på scenen, så blir det mye enklere å takle. Nå er jeg glad i det. Mer glad i å være i studio, men jeg kan tåle at det er en stor del av livet mitt nå. Ja. Det er nesten alt. Det er nesten alt. Ikke for alltid da. Jeg skal gjøre det så lenge disse gode knærne kan tåle det. Jeg hopper jo veldig mye. Puster og peser som bare det. Kan sitte da. Ja. Kan du holde på lenge? Elton John sitter. Gjør han det? Ja. Hvis han sitter, så kan jeg sitte. Ja, det er det jeg tenker om. Skal vi spille litt av den The Seed? Siden du har på deg den t-skjorta du har på deg? Ja. Det er jo... Til de som ikke kan se, ja, så står det «You cannot eat money». Ja, og med tanke på også det at du har... I forhold til det at du skriver om ting som er større enn seg selv, og litt mer politisk. Det var det vi snakket om. Jeg skrev jeg var veldig inne i meg selv, og skrev veldig om det folk gikk gjennom. Det var veldig sånn emosjonelt, for det var alt jeg visste. Men så begynte jeg å reise, og plutselig så jeg verden i sin storhet, og hvor mye alt hang sammen, og ble veldig engasjert politisk, som ikke alltid var. Og nå så har jeg veldig mye på hjertet å si om verden. Fordi politikk er jo veldig emosjonelt. Og det sier et veldig godt eksempel. Jeg er alltid dritsint når jeg synger den sangen. Det er deilig. Ja, du fikk Aurora med The Seed her i Drivkraft på NRK P2, en låt vi spiller i dag fordi at Aurora Aksnes er dagens gjest her i Drivkraft. Hei, hei, hei. Det er gøy å høre på, eller se på deg mens du hører, fordi du så på meg og spør, oi, det er cello her. Ja, jeg hadde helt glemt alt. Vi ja. Spiller så annerledes versjoner live. Ja. Fordi det føler jeg jo er halve poenget med live, at du kan, oi, det er noe i levende. Oi, det er bass der. Ja, det er bass der. Hør på det, hør du meg. Nei, ja. Jeg blir veldig overrasket. For det er jo valg en annen Aurora har tatt enn den jeg er i dag. Hæ? Det er gøy å høre så, på. Det er ikke en så gammel sang? Jo. Nei, når er den fra? 2018-19? Er ikke det lenge siden da? Ja, det er kanskje det. Hvordan, i mitt liv er det drit lenge siden. Hvordan forholder du deg til tid? Går tiden fort eller sakte? Fort. Men jeg føler det er et veldig godt tegn. Jeg føler når jeg sitter og tenker... Oi, nå har tiden gått fort. Så betyr det at jeg har hatt det ganske bra. Mm. For hvis du lever godt, så løper tiden ved siden av deg. Og hvis du har det vondt, så føler jeg at du drar tiden bak deg og ønsker at den skal gå. Så jeg føler at tiden går fort, og det er jeg veldig takknemlig for. Mm. Du er halvveis i planen om å gi ut 8 album. Mm-hmm. Ja. 8 er veldig viktig for meg. Hvorfor det? Når jeg blir 8... Så fikk jeg en stor åpenbaring. Det var første gang i mitt liv der jeg var et symmetrisk tall. Og jeg husker jeg tenkte sånn, wow, dette livet her kan jeg bli vant til. Unnskyld. Og det var derfor 11 år var så bra. Ja. Wow. 8 og 11, det er to veldig viktige tall. Jeg blir faktisk svett i hendene når jeg snakker om det. Jeg blir så giret. Alltid på albumene mine så er det sang nummer 8 og 11 er veldig viktige. Men hvorfor det? Det var en periode jeg måtte våkne 8.08 hver morgen. Og billiard så har jo den ene ballen 8-tall på seg. Ja, du spiller billiard. Så alt bare er fantastisk. Men hvorfor det? Er det... Jeg tror, jeg var veldig glad i tallen da jeg var liten. Det er et uendelighetssymbol da, 8. Ja, nei, det bryr meg ikke om. Jeg var veldig glad i, men godt tenkt, det kunne vært en viktig ting. Men det var ekstremt uviktig, ja. Vegard, for meg. Men jeg var veldig glad i pi.
Jeg husker jeg var, første gang jeg var på Lindmo, så jeg vet ikke hvorfor, men jeg endte opp med å sitere Pi. Ja, 3,14 og så masse. Ja, og så masse drit. Ja. ikke alle selvfølgelig, det er et uendelig tall, så det er umulig. Men det var en gang på barneskolen der jeg gjorde det hver dag, og syntes det var veldig gøy. Jeg lærte meg opp til 500 utenatt. Og nå kan jeg sikkert fortsette de første. Du må gå gjennom de første hver gang du kommer deg videre, sant? Ja. Så de første sitter veldig i. Og så var jeg veldig glad i tall, og når jeg ble 8, tenkte jeg, det bare føltes veldig magisk. Og så tenkte jeg at, oi, jeg må lage et kart. Og så har jeg sånn et tankekart med 8 bobler. Hver gang du... Der det står, på en måte, alle tingene jeg skal gjøre. Og så har jeg dedikert hvert album til en av de boblene. Hvor er det kartet? Det ligger hjemme, i leiligheten min. Krøllet sammen inni en, som et bokmerke, inni en sånn stor bok om botaniske planter som jeg fikk av min storesøster til jul i fjor. Er det kartet også i den boka du ga ut? Nei, det kartet er hemmelig. Det er høyst viktig at det holdes hemmelig. Ja, du må legge det et annet sted nå. Ja, det må jeg. Men så den planen la du da som barn da? Ja, på en måte. Jeg har jo tatt meg friheter til å tolke det med den hjernen jeg har nå. For den er jeg veldig glad i. Men sånn veldig grovt så står det på en måte en veldig bra oversikt over alt jeg har lyst til å si. For når jeg begynte å skrive dikt, da var jeg sånn 6. Mm-hmm. Og så, det er bare en oversikt over alt jeg har lyst. Hva kan jeg si da? Hva kan jeg sette ord på? Hva skal jeg på en måte lære? Og hva vet jeg ikke ennå? Hva vet jeg? Og alt sånn der. Så det er på en måte bare en sånn, mitt indre behov i det jeg har lyst til å prøve å si med sang. Mm. På rim. Du kaller fansen din for krigere og raringer. Ja. Hvorfor det? Hvorfor er de krigere? Alle raringer er jo litt krigere. De må jo krige seg på en helt annen måte. Hva kriger du for? For de som ikke får lov til å krige for seg selv. Mennesker, når vi er små, alt vi ser, lærer jo oss at det gode vinner alltid, heltene vinner alltid, den svake, men som var snill, får det godt til slutt. Og det ser vi veldig i, på en måte, bøkene vi leser, i filmene vi ser og sånn, historiene vi får høre. Men samtidig så er jo verden ganske annerledes, fordi de som får det best er jo ofte de som lærer seg å jukse seg frem og å ta utnytte av gode folk. Det er jo ofte de som blir mest, får mest i verden, og de som tør å gjøre det og klarer å gjøre det uten noen dårlig samvittighet. Så verden opererer på et veldig sånn rart nivå. Og så føler jeg de som minst skjønner at de som jukser og de som utnytter det gode får belønning. De som ikke fikk med seg det. Det er ofte raringene. Så de må på en måte kriges gjennom verden på en litt annen måte. Mm, du har sagt at du deler inn i verden i 3. I de som har det vondt, de maktesløse og de som har makt. Ja. Jeg står med det. Ja. Hvem er du da som har... Jeg har makt. Ja. Nå. Men jeg vet veldig godt hvordan det er å være maktesløs. Og jeg vet veldig godt hvordan det er å ha det vondt. Og jeg føler, når du har makt, når du ikke vet de to, så kan det bli dumt. Mm. Jeg tror det er viktig å forstå alle synspunkt. Og det kan være at det endrer seg. Men akkurat nå, så har jeg makt. Og jeg takler det kun ved å bruke det til noe godt. Mm. Eller så får jeg fnatt. Mm. Og fnatt min vil man ikke ha, Vegard. Fnatt er kjedelig.
Men du er bevisst det, du tenker over det. Du, føler du en, et ansvar overfor det? Ja, eller ja og nei. Fordi ingen skal føle seg presset til noe. Fordi det er allerede vanskelig nok å være bare menneske seg selv. Og jeg tror med verden vi lever i dag, så vet vi så mye. Vi får med oss så mye av det vonde som skjer der ute. Samtidig som vi ikke blir lært hvordan vi skal hjelpe. Og så tør vi ikke å stole på informasjonen vi får, for dette er så lett å dele sannheten, men også manipulere sannheten, mer nå enn noen gang. Så vi er jo på et veldig rart ståsted som medmennesker, med at vi ser alt, men vi er vel, føler oss veldig maktesløse og overveldet og apatiske på en måte. Og apati er jo noe jeg synes er veldig farlig. Mm. Har du følt på det noen gang? Ja, og da gjorde jeg litt det samme som jeg ikke vil skal skje med folk. Det var vel når jeg reiste veldig mye, og tok på meg veldig mye av andre sine byrder. Og plutselig så ble jeg så liten at jeg kunne ikke bære noen lenger. Og min gave er at jeg kan se folk og hjelpe folk. Om det er min sanne mening og gave her i dette liv. Og så er det veldig dumt å visne. Tror du det, at man får en eller annen gave? At alle får det? Jeg tror vi alle har vår rolle i å gjøre verden bedre. Og derfor skal ikke man sammenligne med hverandre, eller føle press på å gjøre noe mer enn det. For vi er alle flinke til forskjellige ting. Og takk Gud for det. Og takk Gudene for det. Fordi vi må alle gjøre forskjellige ting for at alt går rundt. Er det det med å være politisk og artist, altså for du legger ut sånn boykottliste for eksempel på sosiale medier, som sikkert, og så blir du anbefalt å ikke gjøre det? Ja. Ja. Desto mer du jeg føler jo sånn før i tiden, når det var veldig, veldig lett å kontrollere hvem som ble kjent. Sant? Alle de som sang og var artister, tror jeg kunne bli veldig lett kontrollert av et par folk. Mm. Jeg tror jo veldig mange ble valgt ut fordi at de var og ikke til bry. De kom aldri til å si noe som var uenig med de som på en måte egentlig styrer verden da. Jeg tror folk ikke liker, eller de som kan hjelpe oss alle frem, de med penger og de med makt, skikkelig makt, de liker jo ikke folk som er til bry, og som er høylytte, som er sint, som er uenige, og som røsker opp i ting ikke mange vil vi skal røske opp i. Sånn har jo det alltid vært, på en måte. Så man merker jo at man blir upopulær også, når man velger å røske opp i ting, men det er også en stor drivkraft for meg, det er å røske som en grevling. Hva vil du røske opp i? Jeg er lei av at av stillhet og fred, det som mange av oss tror er fred, sånn som det var for litt siden, der noen hadde det vondt i stillhet, så har vi det godt. Mm. For vi liker jo de gavene kapitalismen gir oss. De som har det godt, liker jo å ha det godt. Vi har ikke lyst til å endre på det. Men det er det som er så dumt. Så vi liker jo at ting er rolig, at ikke vi trenger å ha det vondt på andre sine vegne egentlig, og at ting kan fortsette. Og jeg er veldig lei den stille freden som bare gjelder noen av oss. Og så har jeg lyst at vi skal slutte å snakke om fred egentlig, og mer frigjørelse og likestilling. Så røske opp i alt mulig så lenge, helt til vi kan dele, lære å dele det gode liv med alle. For alle fortjener, altså, vi er jo alle helt like, trenger akkurat det samme. Men det er veldig komplisert, denne verden vi lever i. Hva inspirerer deg? Hva leser du? Veldig mye forskjellig. Jeg liker veldig godt å flykte inn i fantasi, så jeg
leser ekstremt mye fantasibøker. Sa ikke lærerne også? Hun sliter med å skille fantasi og virkelighet. Ja, de sa det foran meg til min mor. Jeg tror hun sliter, hun skjønner ikke hva som er ekte. Men jeg har veldig god fantasi, det har jeg fortsatt. Jeg elsker fantasiting. Det er jo min nerd, indre nerd. Jeg er veldig glad i alt som har med sci-fi og fantasy å gjøre. Mm. Og samtidig så er jeg veldig glad i menneskehjernen. Jeg er ekstremt glad i å lese om alle oppdagelsene folk gjør. Jeg er veldig giret i ofte når noen vinner Nobels fredspris i ting, så liker jeg å dykke veldig inn i det de har funnet ut. Jeg synes det er veldig spennende. Som for eksempel? For eksempel de som vant, de som oppdaget det med Higgs-boson-partiklen, eller gudepartiklen, som den dessverre heter, til noen sin glede og noen sin fortvilelse. Det er jo en partikkel som finnes i alt som lever på jord, eller alt som er materielt, alt vi kan ta på, inneholder denne gudepartikkelen, som gir ting egenskapen til å ha masse, på en måte. De har oppdaget at, det her er i kvantefysikk, de har oppdaget at i universet, alt som har masse, inneholder denne partikkelen, og alt som finnes i universet, er inne i Higgs-boson-feltet. Og det betyr at planeter langt vekke, alt som er her, det har en slags nettverk som snakker til hverandre. Og de tok to partikler som hadde vært i lag, og delte de. Så brakte de den ene partikkelen langt bort. Og for at to partikler vil finne veien tilbake til hverandre igjen, som de alltid vil, så blir det automatisk en positiv ladet og en negativ, som en magnet. Så tok de de her to, den ene negative og den ene positive partikkelen langt fra hverandre, og så endret de ladningen på den ene. Og nøyaktig samtidig, så endret den andre delen seg også. Så de to partiklene snakker til hverandre mye raskere og mye mer intenst enn det vi vet. Og da koser du deg. Og det er jo magisk. Yeah. Og det betyr at kanskje intuisjon er et eller annet. Kanskje det er mye vi ikke forstår medisinsk, at ting kan påvirke hverandre uten å være inni oss, men fra avstand. Fordi vi kommer jo alle fra The Big Bang, fra den samme tingen. Jeg synes det er utrolig fascinerende. Det er magisk. Hadde du blitt matematiker, tror du, hvis ikke du ble musiker? Jeg var veldig glad i, jeg er ekstremt glad i matte, jeg er ekstremt glad i fysikk og kjemi. Ikke så veldig glad i biologi, eller jo, noen ting. Men jeg hadde tenkt å utdanne meg innenfor molekylær teknologi. Så det var den veien jeg skulle gå. Jeg gikk på realfagslinjen og alt. Og så ble jeg musiker, jeg ser. Hva sa moren og faren din til den læreren som sa at du ikke klarte å skille? Nei, mamma likte ikke det så godt. Jeg har veldig gode foreldre. Hvor viktig er det? Å ha gode foreldre, og det er jo hele forskjellen. Hvordan har de støttet deg? Med å bare la meg være den jeg er. Ja. Hvordan... Bygge meg opp, og ikke få meg til å skamme meg over den jeg er, men å elske den jeg er. Et barn som har veldig stor indre verdi og selvtillit, jeg har jo mye større sjans i å tåle alt, og mye mindre sjans til å bli utnyttet og møte dumme folk, for at du har en stor indre verdi, og du vet... hvordan du skal bli behandlet, og hva du... Så du har jo en mye større sjanse til å få et godt liv, og husk å behandle deg selv godt, om du synes selv du fortjener det. Og det har mine foreldre hjulpet meg til å forstå. Og bare tenk hvor mye tid jeg har fått til å utvikle meg, i stedet for bare å overleve. Det er mange som bruker hele livet bare på å overleve, og da lærer seg man å vokse skikkelig. Hvordan har det gitt deg det rommet da? De bare lot meg være. Og når noen påpekte ting, så sa de, ja. Og når jeg fikk gode karakterer, så brydde de seg ikke. Lærte du musikk av det, eller lærte du det selv? Jeg lærte det selv. Jeg vet ikke hvordan. Det skjer litt. Det er en sånn utenfor kroppen opplevelse. Hvordan er det? Hvordan blir en låt til? Du, det...
Det lurer jeg selv på, egentlig. Og hvor det kommer fra. Disse partiklene? Ja. Ja, kanskje. Det er en mystisk ting å lage musikk. Jeg tror det er derfor det føles så magisk hver gang. Og så ekstremt forfyllende og fortryllende. Det å skape, fordi det var i sted ingenting. Plutselig har du noe som du kan holde fast i, som ikke kan forsvinne, som noe finnes. Og så kan du dele det med verden om du vil, men ofte gjør jeg ikke det. Ofte lager jeg bare for meg selv. Legger det mellom, inn i hva var det, naturboka du fikk av søsteren. Ja, ja, der ligger det. Ja. Men popper det opp en hel, altså melodien? Ja, det bare kommer. Det kommer veldig sånn ufrivillig. Pressende ut av porene. Og da må jeg bare måtte forte meg til nærmeste, om jeg kan skrive ned ordlydene. Fonetikken skrevet ned kan hjelpe meg å huske melodi. Jeg kan ikke note, men jeg har mitt eget system som hjelper meg å ikke glemme. Hvis jeg har papir, så er det sånn at jeg husker det. Hvis jeg har piano, så kan jeg huske det med fingrene. For hodet husker ikke det alene. Du må ha et slags medium som kan hjelpe deg. Eller så kan jeg, hvis jeg har mobil, kan jeg ta det opp. Hva gjør du hvis du sitter på flyet da, og du får en melodi? Og da må jeg skrive det ned. Så da er det ofte en sang der ordene er viktigst. Jeg har jo veldig sånn mye melodier i sangene mine. Jeg er en veldig melodisk person. Alle melodiene er veldig forskjellige fra sang til sang. Fordi jeg føler meg som en elv. Og melodier, jeg vil de skal føles veldig som en elv. Hvor er det rareste stedet en låt har blitt til? Det var en gang jeg lagde en låt i en drøm. Den heter Infections of a Different Kind, faktisk. Er det sant? Som jeg altså har valgt ut. Og den, som er magisk, ja. Magisk. Men den husker jeg at jeg sang inn på et opptak sånn i halvsøvne. Den melodien. Mm. Og så skrev jeg teksten dagen etterpå. Men den, det er jo rart. Skal vi avslutte denne timen med den? Ja. Ja. Jeg må spørre deg, hva drivkraften din er, Aurora? Min drivkraft er å hjelpe folk å hjelpe seg selv. Og å hjelpe hverandre. Det er fint. Tusen takk for at du kom hit. Da takk for at jeg fikk lov. Avslutter vi denne timen med Infections of a Different Kind, og før det som jeg sier at Ådne Feiring var produsent og researcher i dette programmet, og her får du Aurora's Infections of a Different Kind.